Evig optimistiske Kjetil Rekdal gleder seg til Europacup. Det vil være en sensasjon om Vålerenga gjør et godt resultat. Meget, meget begrensede muligheter. Forberedelsene våre er dårlige. Skikkelig dårlige, for å være helt ærlig. Dette er ikke en knirkefri overgang. Nå er det sportguro, og det er lov å gjøre retrett også for landslagssjefen. Ja, absolutt. Etter kort tid i Frankrike har Jon Carew begynt å snakke fransk-engelsk. Win maybe 2-3-0, and we did it. Rosenborg er 4 poeng fra Nerik, men Per-Mathias Høgmo ser ut som han har vunnet i lotto på bursdagen sin. I fotball er ingenting å bekymre seg over. Det eneste vi kan gjøre noe med, det er å jobbe målrettet fra dag til dag. I dag har vi hatt 2 flotte treninger, fått tilbake humøret, og det skal bringe flere poeng inn i klubben her. Runar Berg må ut med en alvorlig skade. Da våkner spikeren på Aspmyra. Og så lurer jeg på en Tor Arne Aga. Tor Arne Aga er ute i stedet. Han går inn i spillerbua der nå, ja. Vi gratulerer deg hjertelig med vel overstår 50-årsdag. Nei, 40-årsdag. 40-årsdag var det, unnskyld. Og vi har fått en hilsen der til deg. Altid sprudlende og full av spilloppa. Og vi håper at det alltid må hende deg gode ting. Og jeg regner med at nå ble du overrasket. Dette var en hilsen fra gruppa Pling Pling. Gratulerer med overstår Tor Arne Aga! Riktig god kveld. Ting så annerledes ut i 2000. Til de som trodde Paul T. var en kjiping, hør på denne spenstige uttalen av Valencia. Ja, så har Jon Carew debutert i Valencia. Eirik Bakke om tøffe avgjørelser. Det er vanskelig valg, men nå har jeg lyst til å være på landslaget, så det er ikke så vanskelig. Scheid har i dag med øyeblikkelig virkning gitt trener Bengt Eriksen sparken. Har du hørt en om de 2 milliardærene, presten og dragartisten som dro på fotballkamp? Åge Hareides karakteristiske sprutlatter var også på plass i 95. Takk for at dere var med. I hvert fall på leken. Arild Stavrum er for kjekk for sitt eget beste. Myggen spiller showkamp mot Vold, og er som vanlig i fyr og flamme. En sånn kamp som det her kan nok hjelpe litt grann, hvis det er noen unger som får med oss. Hvis det er gøy. Det skaper litt holdninger, kanskje. Mulig, ja. Ole Gunnar Solskjær og en ekstremt morsom kompis stråler etter 2-2 mot Rosenborg. Vi hadde ikke helt marginene, så det var...